Tenk deg tilbake til da du selv var 15 år. Du er på vei gjennom skolegården og oppdager at noe er annerledes. Noen ler i det du går forbi. Andre viker blikket ditt. Det du ikke vet, men som de andre vet, er at en video av deg deles blant medelevene dine. En video av at du har sex med ekskjæresten din. Alt for mange ungdommer opplever lignende ting.